Samme hva som skjer, vil jeg alltid elske deg. Lær meg å lese og skrive. Det kan jeg ikke. Hva er det du vil, Simon? Hvorfor kommer du til meg? Du har ikke andre enn meg, og jeg har ikke andre enn deg. Irriterer meg nok så jævlig! Ja, du irriterer meg nok så jævlig! Er det irriterende nok? Vi ville gjerne, men vi glemmer aldri.